Hei, det er Heidi fra bloggen Heidi Chic. Jeg blir ofte spurt om hva jeg har på leppene mine, og nå har jeg fått laget min helt egen liquid lipstick, som passer perfekt til skandinavisk og nordisk lys hud. Men nå, hvis du har mørkere hud og bare lyst på en lys nude farge, håper dere liker den like godt som meg.